Bare noen kilometer fra norskegrensen ligger en forblåst og skitten russisk småby. Dette er Nikel. Asylsøkernes siste stoppested på turen til Velferds-Norge. I denne bygningen sitter de og venter på skyss, og de blir stadig flere. Hva er landet? Meg? Da? Det er Egypt. Egypt? Ja. Når de kommer seg videre, og hva som venter dem på grensen, har de færreste noe begrep om. Disse to er kommet helt fra jordskjelvrammede Nepal, og mener de har god grunn til å be om asyl i Norge. My house is crack and I'm go to the Norway. I saw in news, news in TV, so the border is open for refugee. Hotell Nordlys her i Nikel er fylt til randen av asylsøkere som venter på å bli fraktet til Norge. Helt åpenlyst betaler migrantene tusenvis av kroner til bakmennene som sørger for transporten. Hele virksomheten her er svært godt organisert. Busser og biler kommer og drar. Hvert eneste kott i hotellet er leid ut. I dag er det visstnok et problem at det ikke er nok sykler å oppdrive. For sykler må de ha dersom de skal krysse grensen lovlig, forteller denne mannen, som er en av organisatorene. Noen liker tydeligvis dårlig at vi er kommet for å sette søkelys på den lyssky virksomheten. Nede i gangen venter to agenter, angivelig fra russiske migrasjonsmyndigheter, som krever å ta bilder av passene våre. De er uinteressert i alle asylsøkerne, men mistenker at vi har urent mel i posen. Et nytt parti med sykler er kommet, og vi følger asylsøkerne videre på deres ferd mot Norge. Mens migrantene fra den tredje verden får rulle uhindret gjennom veisperringene, blir grensevaktene hissige når de ser at vi dokumenterer det som skjer. De har 3 mil på barnesykkel foran seg før grensa, men humøret er på topp. Hva morgendagen bringer i Norge kan tross alt umulig være verre enn Russland, mener migrantene fra Nepal. Do you think that Norway will let you stay? That's I'm not sure. Maybe. Ja, kollega Øystein Bogen, vi ser i reportasjen din flyktninger fra Nepal, fra Egypt. Hva har de hørt om Norge? De har hørt at Norge er et snilt land med veldig gode velferdsordninger, og fremfor alt har de hørt at grensen er vidåpen for alle som har lyst til å komme. Og mange av de vi snakket med i dag, de ble ganske sjokkert da vi fortalte at det tross alt var krav involvert for å kunne regnes som asylsøker og flyktning.